God dag, og velkommen til oss. Det Chris Min. I dag så tenkte jeg også å spille et mer Don't Starve Shipwrecked. Så da spiller vi mer, da begynner vi derfra der vi slapp sist. Ja, vi bare finner litt mer kaffe, fort. Det som merker dette greiene her, for du ser det sånn... Det ser ganske... Ja... Jeg har liksom ikke tatt tid å fikse inn her. Du ser jo at det ganske upresist og så videre, men det fikk fikse til neste episode. Ja, det... Den øya her tenkte jeg at det så ganske greit ut. Det er ganske ok. Det er jo spiders og sånt, eller edderkopper på den øya her. I tillegg så er det... Vi må se, her er det metall på den øya her. Hvis vi bare bygger en sånn, og bygger en annen lag en sånn. Der har vi gull, vet du. Litt der, hiver vekk. Sånn, vet du. Det sånn ekle der. Jeg håper dere har likt Stjent nå. Jeg har en episode. Den ganske, ja. Velikeren, altså, spør meg. Jeg synes serien er begynt å bli ganske... Nei, det er ikke godt, det er ikke godt. Asj. Jebby, ja. Oi, sånn. Der fikk jeg e-mail på Facebook, det beklager jeg. Fikser det etterpå. Ja, apene er sånn ekle. De fyller alltid til meg. Jeg tenkte at... Nei, jeg tror det er sånn litt ekle der. Assene plukket opp gullet først. De går jo stille tingene dine. Hva skal du gjøre da? Ja, men altså, de er ganske vemmige, apene. Hva skjer du? Flint, det er alltid enig. Alltid enig, vet du. Jeg skal ikke hugga på den. Og voldsomt da. Ok, men jeg må fikse lyden på Facebooken, jeg altså. For det er for... Skål. Sånn. Nå er det sånn. Nå skal det vaske da. Sånn, ja. Hva skjer hvis jeg går for nærme han? Altså, ingenting skjer. Ja, men da tenkte jeg kanskje å lage en liten camp. Asj. Ja. Hva skal vi inn? Jeg bygger en sånn. Så tenkte jeg å gå og hente litt... Hva skal jeg hente så lage en sånn? Så. Oi. Skal vi holde litt på tre?
tre. Sånn vet du. Nå hiver jeg her borte. Åh, men her er det jo en rett borte. Ja, ja, faen. Åh, jeg er så dum jeg, altså. Nå skal vi hogge litt på den her, oi. Jeg tror vi får noe i hovedet nå. Sånn, vet du. Da har vi det også, vet du. Sånn, og så legger vi... ner, og så... Åh, det var noe koselikt. Ja, dette da. Hva skjer da? Altså... jeg liker ikke dette her, altså. Oi, sånn. Sånn heftige natt. Helt insane nå, altså. Nå ser jeg på mer bra, vet du. Se på den, du. Den er her, jeg. Så skal jeg ned der til. Så vi har det her, da. Så her har vi løsning på alle problemer.
kommer til denne øya her. Tror ikke jeg trenger så mye av denne øya her, da. Akkurat, men derfor tar jeg turen ut her. For å sjekke hva mysterier vi har ute her. Håper de har ganske koselige mysterier. Koraller har jeg i hvert fall. Skal vi se. Oi, det kom bort i mikrofonen min. Sorry, altså. Så går det til det. Men ja, jeg skal sette en ny øy, tenkte jeg i hvert fall. I hvert fall ganske langt. Ikke finere. Eller, jeg tror ikke jeg trenger å få så mye lenger nå. Nå ser det ut som jeg finner det. Jeg begynner å ligge ned på noen øy her, altså. Ja, her er det øy. Er det en øy jeg... det er den øy jeg tror det er. Jeg håpte på. Det er ganske merkelig å være... Jeg ser en magma pile. Akkurat det må jeg ta en liten kikk på og se hvordan den er og spukke det opp. Nå er det dusk ganske snart, så... Jeg tenkte å finne noe sånn, noe wood, eller logs, vet du her. Kom dere vekk da, jeg vil ikke ha dere. Tenkte også, kanskje litt noe leir, akkurat her. Så der vet du. Nå tenker jeg at jeg har nok til å lage denne her. Så lager jeg en ny her da. Så jeg vil lave her i natt, håper jeg. Faen altså. Kom dere vekk, jeg vil ikke ha dere her. Jeg skal gå vekk da, jeg liker ikke det der, jeg. Kanskje det grar i den, nei. Nei vel. Hvis lydene kommer, så blir jeg... Å nei. Å nei. Vekk.
pausen. Vet du hva? Altså... Facebook, det er så unødvendig. I made a fire. Jeg gjorde vel det. Jeg tror faktisk den vinen her kommer til å være ut med den en dag. Om to dager med deg. Jeg skal bare sette igjen på halvparten av denne episoden her. Skal vi se. Så her vet du, her har vi noe. Men jeg tror ikke jeg skal ta det helt ennå. Jeg tror jeg skal nok prøve å hogge litt mer. Hva heter det? Kongen her? Altså... Hva faen? Kommer jeg tilbake og se her? Ikke det. Altså denne her. Denne her kan jeg ta meg tilbake. Gå enda bra. Hvor var det nå da? Det var rett der her. Så da tok vi ned etter da. Jeg beklager, etter forrige episoden, den var ja, ganske så låg lyd på mikrofonen min, men nå skal det ikke være så låg lyd lenger. Skal i grunn ikke det. Så jeg trenger meg log, så jeg trenger meg... Faen, jeg trenger meg av alt. Wow. Ikke for en hoved, ikke for en hoved, ikke for en hoved. For faen. Her har vi stein herfra. Her er stein her. Flint her. Tre dager er sikkert passelig tid på videoene. Tre eller to dager. To til tre dager. Science Machine, den skal vi legge der. Der har vi sånn.
Jeg likte ikke så... Det var sånn bøgg i det der. Det var svult det, ja. Sånn har vi det, men jeg kan ikke finne ut hva vi skal lage. Så jeg bare lagt det for at jeg skulle få mer insanity, jeg. Nå med dagen, så avslutter jeg videoen. Headstone. Altså... Så kan vi hente litt stein. Jeg tror jeg er sterk på at vi klarer å holde ut alt. Ja. Det er ganske mye her. Som drar jo videoen litt mer, jeg tror jeg er litt lengre ut. Det kan heller bli en litt lengre episode. Litt litt lengre, for jeg tenkte å lage som... Ja, det er faktisk
til deg, altså. Ventilator. Nå så mye tenkning, ja. Det må noe gå åt seg, altså. Så var det det jeg finner tre, da. Nei, det er masse tre her, da. Her, jeg håper ikke jeg får noe i hovedet, da. Men det er sånn kjedeligt. For det er alltid som tar en god del liv over det. Koraller er det der. Trenger ikke koraller egentlig, da. Sånn, nå tenkte jeg at vi har en god del. Vi får først trene her over. Au! Hva liksom det å få en dritt, sånn som noe kokes ut i hovedet? Jeg er ikke så begeistret for det akkurat. Satte. Altså, hva er det så Facebooken er, altså? Sånn, den er godt. Så legger den på oss her. Metabolisk syv og sånn her. Nei. Søren. Det blir liksom en halvtime på meg i dag, da. Å nei, faen.
Ok. Skal vi ha en sånn da? Det tror jeg vi skal gjøre. Sånn vet du. Yes da, men da tror jeg faktisk jeg bare snart har ikke personen da. Snart i alle fall. Ja, jeg har sett den. Så ja, håper du likte episoden. Klar med å få 10 likes, da blir knall, det blir ganske kjekt hvis man får det. Så snakkes vi i neste episode av Stone Star Shipwrecked. Ha en fin dag videre, så snakkes vi.